Da skal jeg vise talesetning i GeoGebra. Talesetning er noe i geometrien som forteller noe om en sirkel, en diameter i sirkelen og en trekant hvor grunnlinjen er diameteren i sirkelen. La oss bare se på dette. Jeg åpner GeoGebra, og så velger jeg geometri sånn jeg har en flate, en fin flate å jobbe med. Nå skal jeg ikke bry meg om å pynte noe særlig med bokstaver eller noe sånt nå, og bare kjøre det helt nødvendige. Som jeg sa, så er det en sirkel. Så da velger jeg sirkel på enkel måte. Jeg kjører sirkel definert ved sentrum og periferipunkt, bare for å vise at dette omhandler absolutt alle sirkler og alle radiuser. Så omhandler det diameter, så da lager jeg meg en diameter i sirkelen. Det gjør jeg på best mulig måte ved å velge linjeverktøyet, stråle gjennom to punkt, og så tar jeg strålen fra punktet B gjennom A, så vil den skjære sirkelbuen på den andre siden av sentrum i A. Så dette er en diameter. Da lager jeg meg et nytt punkt ved å velge skjæring mellom to objekt, og så velger jeg å skjære mellom sirkelen og linja. Nå bryr jeg meg ikke noe om da at jeg har litt overskriving av punktene og sånt nå. Det er ikke viktig i denne sammenhengen. Så tar jeg og velger meg et punkt som jeg legger et helt tilfeldig sted på sirkelbuen. Da velger jeg et punkt og legger den på sirkelbuen. Da har jeg tre punkter på sirkelbuen, og da lager jeg en mangekant, en trekant, mellom de to punktene. Her. Bryr meg ikke om det ikke står A, B, C og slik, det får være sånn. Da har vi en trekant her, D, C, E. Det som er riktig, viktig nå er jo at punktet E ligger på sirkelperiferien, eller sirkelbuen. La oss måle vinkelen. Går jeg på vinkel, målvinkel, og den måten jeg måler vinkelen på er jo å plukke ut tre punkter, endepunkt, toppunkt, endepunkt, og da ser vi at vinkelen er 90 grader. 90 grader, toppvinkelen i trekanten, og da kan jeg bare vise ved å flytte at uansett hvordan jeg flytter denne trekanten og toppvinkelen, at det bare den ligger på vinkelbuen, vil alltid vinkelen i toppvinkelen være 90 grader. Dette kan skje selv om jeg flytter den under eller over diameteren. Eneste forutsetningen er jo da at sirkelbuen, sirkelperiferien, er der hvor toppunktet ligger. Og dette her er talesetning. For å oppsummere, en sirkel, en diameter og et toppunkt som ligger på sirkelperiferien.